Det kan føre til for det første at det blir en ny debatt om saken. Altså den har ligget stille ganske lenge nå. For det andre så kan det jo i alle fall teoretisk føre til at noen av de som virkelig vet noe, står frem med det de vet. For det er noen som vet mer enn det de har gitt inntrykk av før. Og i siste omgang så kan man jo tenke seg at dersom han blir drept, at noen av de som hadde et ansvar for drapet, eller kanskje til og med var med på det, vil stå frem. Folk blir interessert i å fortelle ting når de blir gamle, og ting kommer på avstand. Det har vi mange eksempler på. Dette er jo en over 20 år gammel sak. Du lager en populær kriminalroman omkring dette. Er du ikke redd for at du skal tråkke i et slags etisk minefelt når du nå løfter denne saken her? Jo, det skal man alltid tenke nøye på når man gjør sånt som dette her, og det er litt uvanlig. Men det som er viktig, hvis man gjør sånt som jeg har gjort nå, så må man være nøye på hvor man sparker, om man sparker nedover eller oppover. I dette tilfellet så er jeg helt sikker på at jeg har ivaretatt Jan Wiborgs ære på en måte. Jeg har gitt han en slags oppreisning, så jeg har ingen som helst etiske problemer med dette. At noen kan tenke eller mene eller tro at det finnes noen personer et eller annet sted, som har hatt et ansvar for dette, det er en helt annen sak, men jeg har jo ikke anklaget noen. Hvis noen skulle sitte på opplysninger som de mener har offentlighetens interesse, hva mener du at de skal gjøre? De skal kontakte, jeg tror ikke de skal kontakte myndighetene, for det hjelper ingenting. De skal kontakte journalistene som har jobbet med dette, særlig Knut Lind eller Ebbe Ording, eller for den saks skyld meg. De finner oss på nettet. Meg finner jo veldig godt på nettet. Ta kontakt, så skal jeg sørge for at det de vet blir formidlet på en ordentlig måte.